En, to, en, to, tre. Är det större än en fyrstikäske? Är det mindre än en cykelväske? Kan det röras, kan det höras, kan det ha en förfortiltning till hagestell? Är det något vi har bruk för dagligen? Är det något vi syns är obehagligt? Kan det sagas, kan det knagas? Är det rätt slett det ting som man kan laga själv? 20 spörsmål, studio 19 med Borge i mitten och trio och publikum och brytpanel. Tack för den! Ska få lite valium i pausen, Toto, så det kommer att gå fint det. Hjärtligt välkommen till nya chanser och nya möjligheter här i 20 spörsmål. Nya uppgifter framförallt. Det strömmer in från hela landet och vi klappar och jublar och hoppar och glädjer över det. Tack ska ni ha. Och så har vi ett strålande grupp människor här i studio vårt, studio 19. Mycket radiohistorier runt här. Och vi ser ut på församlingen som består av håndplockade, välklädda, charmerande, omgängliga, uppmuntrande folk. Kort fortalt, vårt strålande publikum! Hjärtligt välkommen! Så har vi en herre med oss som har gått i däckning bak den forskansningen där, som alltså är ett Steinway-flygel. Är det ditt privata, Eivind? Nej. Nej, det är Steinway och sönnerna sina, står det. Och du, ja, de har glemt antagligen där, så du har varit här tidigare och så gått från det bara. Steinway och sånt. Det är mycket slums nu. Men du är inte alene här? Nej, jag är inte det. Har med mig på bass Ole Marius. Nej, det är ju inte det. Vi har vikar idag. Jag går på gammal ja. Vi har fantastisk från Sandefjord, Per Mathisen på bass. Yeah. Men som vanligt har vi på trommor Toto Hansen. Det är bra. Och så vårt panel. Vi kan inte laga 20 spörsmål utan att ha med vårt panel. Vi hade en liten fotbolldiskussion rätt för vi startade här. Det består liksom av fotbollfanatiker och på långt när fotbollfanatiker och närmast fotbolltvilare tror jag det. Hela gruppen vi är närmast här nu. Finn Bjelke. Hej Knut. Hej Finn. Du är fanatiker. Ja, si. Ja. Ja, det är grejt. Tack. Øystein Bakke, du är inte fanatiker. Nej Knut, nej, jag är fanatiker. Jag ska mest in och köpa pölse lumpe igen när kampen går. Gör det? Någon må hålla den skansen då, ja. Silje Birman, du är avmålt. Ja, nej, nej, entusiast. Entusiast. Hä? Jag är fotbollentusiast. Är du det? Ja. Temporärt. Vilket lag då? Det är temporärt. Jag kommer lite an på. Vem som är till stede, ja. Tillfälligt? Vem som liksom är i finalen? Heja den som vinner och buksa fulla pinner. Och så vidare. Pinner, ja. Okay. Rune Gokstad! Ja! Medgangssupporter. Ja, ikke sant? Ja. Det är mycket grejer. Och det var heje på sånt lag som taper hela tiden. Nej, det kommer inte något gott ut. Nej, det gör inte det. Vi har fått en uppgave här. Vackert bilde av ett sovande dyr. Oh. Jag vet inte om det sover, kanske bara vilar. Jag tror det. Lysvåken men rolig. Det är sent oss av Stig Vedvik från Oslo och vi privilegierade tar en kick på den uppgaven vi. Lösbart. Lösbart. Då ska vi se. Kära kära lilla panel, jag är så lite. Fyra styr plöjer värde. Ja. Allmänligt stort panel då. Ja. Ett ord är uppgaven sammansatt av två. Oj. Det är konkret. Och det föresvever mig att man kan switcha lite mellan dyrerik och mineralrika tror jag. Ja, då. Det är en slags robot det då. Robot? Ja. Visst det är människa och mineral? Det är absolut inte en robot. Är det något vi människor har? Ja, i form av en ting, alltså en sak, gjenstand. Ja, det är det. Den gjenstanden består den
enten av materialet fra dyrerike eller mineralrike? Ja, enten, jeg eller? Vil mene det. Litt avhengig av utforming. Ja. Hvilken versjon du velger. Ja. Jeg tror, ja, vi holder oss der sånn cirkus forløpig vi. Det jo ikke så hans lenge til jul, det ikke noe jeg kunne hatt på ønskelisten som en sånn vanlig her i slutten av 40-årene kunne ha behov for? Ja, du kunne kanskje det. Ja. Jeg ser ikke bort fra det. Nei. Dette naturlig å gi bort i morgengave? Nei, Finn, nå vi litt i ytterkant av alminneligheten, for å si det sånn. Men jeg ville altså satt pris på det, hvis du skulle komme på tanken, Finn. Men det noe som man erverver seg sånn litt i mørket, sånn at man ikke helt sier til andre at man får tak i dette her? Nei, det jo ikke noe sånn mystisk forbundet med det. Det ikke flaut å gå og bære på det rundt i gatene? Noen vil kanskje synes det litt rart. På størrelsen på, ja. På dette her, altså hvis jeg mot formodning skulle bestemme meg for å smugle det gjennom tollen, vil jeg få plass til det ned i buksa? Ja da. Ja. Men du verden for en, jeg skulle gjerne sett fjeset på den tolleren hvis han foretok, ja. Hvis han foretok en liten undersøkelse. Ja. Og ja. Den smatt ut gjennom smekken. Ja. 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 Men ville man også kunne se det på fjeset til den som smugler dette inn i buksa? At det litt rart å ha den der nede altså. Det synes jeg høres rimelig ut, det er fint. Ja. Men, har det noe med fjes ansikt å gjøre? Ja. En slags maske? Ja. En slags briller? Dykkemaske? Nei. Men det ville vært naturlig å ha den på seg kanskje gjennom tollen, så ville ingen... Ja, jeg ville nok ikke tilrå det. Karnevalsmaske, det noe... Nei, vi nærmer oss. Elgegevir? Nei. Hva du sier det her... Ja. Hvor vanlig det egentlig å gå ut med elgevir i buksa nå? Flere og flere knuser. Det kunne vært en slaktemaske da, men... Det er noe som heter man har gjort i buksen. Ja. Hva sa du? Slaktemaske? Slaktemaske. Ja. Nei, ikke slaktemaske. Men kan man se gjennom den? Se gjennom? Ja, altså når man tar den... Er det en gassmaske? Er det det? Nei, da, nei. Når man har den på ansiktet da, hvis det er vanskelig og vanlig å ha den der, er det hull til øynene som man kan se gjennom den? Nei. Det er ikke det. Det er mer et slags munnbind dette her, altså. Nei. Men det maske med i ordet? Nei, på ingen måte. Nei, det er ikke det, nei. Nei. Er dette en type maske som man smører på for å bli penere? Absolutt ikke. Blir man styggere, da? Nå nærmer vi oss til neste. Men det er det... Smak og behag. Er det noe... Altså, festes det til hodet med noe strikk eller noe hemper eller noe... Strikk og hemper er vel ikke så utbredt, men... Det som suger seg fast, jeg har inntrykk av at det er noe som man bare får rett i trynet og så sitter det der. Ja, mer i det. Ja. Men trekker man det over da? Nei da. Men nå må vi samle oss. Ja. Vi er enige at dette er noe man har foran på hodet, altså i ansiktet. Ja, foran på hodet. Og det er, man kan ikke se gjennom det, for det er tydeligvis ikke noe hull eller noe sånt. Nei, det er ikke noe særlig hull i det heller. Altså. Og man fester ikke med stropper og remmer og sånt, og det sitter bare av seg selv. Det er ikke noe man smører på. Nei. Det er ikke sånn skjønnhetsmaske. Det er to stavelser, og så er det dyre og mineralrike. Og vi skjønner enda mindre etter at du har oppsummert alt dette her. Men det mineralrike kan jo være litt sånn plastikk-gummi-aktig. Ja. Og dyrerike kan være... At opprinnet var noe hud fra dyr. Hva er det du pleier å ha på deg om kvelden, Rune, som er den der sånn gummi... Nei, jeg må ikke spørre om det. Det er bare helt spesielle kvelder. Nei, jeg vet ikke navn, men jeg vil gjerne ha den igjen. Ja. Den er ikke helt... Pleier ikke du å gjøre litt sånn fifi, litt mamelukker og litt sånn... Jo. Slagfast hofteholder og... Ser du... Nå er det stunder mot helg. Ja, særlig i helgen, ja. Har vi i det hele tatt noe slags begrep om hvem som bruker dette? For nei, det er ikke vært... sikkert du vil vite det. Er dette en type maske man bruker i yrkessammenheng? Eller fritid? Stort sett ikke, men det er ikke utenkelig. Ja, men det har noe med det. Det er en sånn hjelm. Det har noe med... Å bruke i yrkessammenheng. I yrkessammenheng. Det kan jo ha noe, dette er ikke et spørsmål altså. Nei. Men det kan jo kanskje ha noe med, hadde man ikke på rustninger så hadde man sånne hjelmer. Som visir. Visir, men man så jo gjennom det. Ja, man så gjennom det. Alt jeg har av maske kan jeg se gjennom. Ja. Glem det med maske. Ja. Nei, men nå har vi tenkt på det i 15 spørsmål. Ja. Jeg har oppdaget det. Men kanskje det kan være noe lorgnett eller noe sånt da? Nei. Men det er antageligvis en helt spesiell situasjon man bruker denne her. Det kan tenkes flere situasjoner. Hvor man går rundt med et eller annet foran ansiktet som man ikke ser ut av.
Men, hvilket parallellunivers er det du lever i? Men går man bare og smeller borti ting da? Eller? Det jo andre ting i ansiktet enn bare i øynene da. Ja, det nese for eksempel. Ja. Og munn. Ja, du kan det jo. Ja. Munnspray. Du kan det du. Og tannregulering. Nei. Det munn, det munn. Som biter skinnet. Det noe, det noe. Det har den med munnen, ja, ok. Som laget av for eksempel litt gummi og noe... Smukk, narresmukk. Smile? Det var smile, ja. Smilehull? Nei. Smilerynke. Jeg tror vi må sette smil. Nei, det gjør vi ikke. Ledestift. Nei, dere langt unna. Jeg skjønner veldig godt. Munn, det vi har sagt munnbind. Ja. Jeg skjønner veldig godt hvorfor Eivind spilte noen strofer fra Smile. Ja. For den komponert av... Charlie Chaplin, ja. Stumfilm. Nei. Og blant Chaplins... Borteboks. Rollekarakteristika. Ja, så var det diktatoren. Ja, han brukte nemlig dette i alle de filmene. Han brukte en... Han brukte det som Stig Vedviks oppgaveord, nemlig løsbart. Det blir en premie, det vil si et brettspill som heter 20 spørsmål til Stig Vedvik. Gratulerer. Den var lur. Det var en smarting. Ja. Vi fortsetter i dyrebransjen. Her en bilde av et liggende dyr. Her til en liggende pus, også kalt katt. Pattedyr med sånne barter. Ja. Det Ellen Hansen fra Evenes. Ja. Det en flyplass nordpå. En del av flyplassen ligger, så vidt jeg vet, i Nordland-fylket, mens enden av rullebanen ligger i Troms. Oi, fortell. Og der driver de å fly. Ja. Lander og tar av og holder på. Ja, det, vi ser på oppgaven, vi heldige. Sparkesykkel. Sparkesykkel. Og panelet får vite at oppgaven et ord sammensatt av to, at det konkret, og at det i alt overveiende, ja, kanskje 100% mineralrik. Aha. Dette en ting vi har. Ja. Det en slags gjenstand. Dette en gjenstand de fleste av oss har innom hus, da? Kan brukes både inn og ut, vel? Oh. Jo, men siden jeg eneste kvinne her, det noe man putter i den lille sminkepungen sin? Nei. Langt derifra. Har den en nytte slik at man bringer den med seg, slik at den gjør for så vidt nytte flere steder? Ja, da, den kan gjøre nytte flere steder. Men tar man den da med seg, fordi nå skal man bruke den, og da går man ut, og så bruker man den ute, så kan man sette den fra seg der og gå inn igjen, og så... Du har sett dette for deg i voldsom grad, du. Ja, er det hank på den, for eksempel? Nei, det vel ikke. Men er det et redskap i det hele? Et slags redskap, kan du nok si det ja. Dette redskapet, kan man, altså, bruker man det hver eneste dag, eller bruker man det bare ved spesielle anledninger? Jeg tror de som skaffer seg noe sånt, de kan tenkes å bruke det ganske mye. Så det litt for spesielt interessert, da? Det litt sånn, du litt sånn nerd også, på en ting, og så må du bare ha det fordi at det hører til? Jeg kjenner noen som kan passe til den karakteristikken der, ja. Hadde Rune fått plass til den i buksa gjennom tollen? Nytteløst. Ja. Fordi på grunn av størrelsen? Ja. Er den så stor som... den ikke så på størrelse med et spisebord, antar jeg. Vanskelig sammenligner, da. Den ligner ikke mye på et spisebord. Nei, men den større enn en telefon, da? Eller, ja. Altså, en god gammeldags telefon, så det... Det den. Men ja. Dette redskapet bruker man indørs, eller... Jeg har sett de brukt indørs. Er det mest naturlig, eller... Nei, det er hip som opp nesten. Nå må vi åpne det her. Dette, det er kanskje mest vanlig å bruke det ute. Ja. Det er en gjenstand. Vi aner ikke hva det laget av. Og det hjelpemiddel. Et hjelpemiddel. Dette mineralrike, vet vi hva det Nei. Det mental? Ja. Kan man lage mat på det? Nei. Nei? Det kan man ikke. Men det mest vanlig ute. Ja. Er det noen bevegelige deler på det? Ja. Bevegelige deler. Er det i form av hjul? Ja. Trillebord? Nei. Rullebrett? Nei. Rullebord? Nei. Rullestol? Rulle med i ordet? Nei. Dette med at det hjul på det, ja. Det fordi det så stort og tungt at det blir vanskelig å manøvrere det uten? Nei. Nei. Kan man ta plass inni det?
ikke inn i det. Men kan man legge seg oppå det, ja. Man kan legge seg oppå, er det naturlig å legge seg oppå? Nei, det ikke vanlig eller naturlig å legge seg oppå det. Det veldig unaturlig. Men det en type skateboard? Nei. Men vi vet ikke hva stort det kom igjen nå, nå skjedde det. Men det klappes her nå. Rulleski? Nei, kom igjen. Rulleskøyter? Ja, men ruller er ikke med i ordet. Så nærmer oss. Så det noe med sport å gjøre? Ja, kom igjen. Tandemsykkel? Sparksykkel? Ja. En, to, tre. Løst på målstreken, vil jeg påstå. Var vel Sille det? Det var Sille det som var på. Det var jo et teamarbeid, men jeg tror vi, altså, vi må sende en premie til Elne Hansen, som bor på Liland ved Evenes. 20 spørsmålspill. Ja, vi beveger oss nå fra dyrekort til blomsterkort. Vakre blomster avbildet, sågar roser, mener jeg. Jeg har problemer med å se forskjell på hestehov og hva heter disse her? Solsikker, ja. Som 2,5 meter i... Else Gregersen fra Kristiansund har laget en oppgave som vi stifter nærmere bekjennskap med, vi som kan. Svartedauen. Svartedauen. Nå skal panelet få kjørt seg litt, tror jeg. Det altså en oppgave i ett ord sammensatt av to. De dyrerike, og det konkret, må vi kunne si. Det ligger vel nesten en slags sånn begrepsfortolkning, men glem den. Altså, ett ord sammensatt av to, dyrerike. Har det med oss mennesker å gjøre? Ja. Er det noe vi mennesker er? Nei. Er det noe vi gjør? Nei, for seg ikke. Men det ikke noe vi gjør heller, altså? Nei. Men vi har det på en eller annen måte? Ja. Vi har det med oss gjennom livet. Noe ufrivillig for enkeltes del. Veldig ufrivillig. Er det en evne vi har? Nei. Så dette en gjenstand? Nei. Utvekst? Det hører med i bildet. Sitter det, altså, det en del av kroppen? Ja. Vi kan se det veldig godt. Det kan man se godt, ja. Eller man kunne. Man kunne, fordi det ikke er så vanlig lenger? Det ikke så vanlig lenger. Er det en sykdom som er, så å si, utryddet? Du inne på det nå. Inne på det? Lepra, liksom? Nei. Men det det en sykdom? Ja. Skal vi frem til navnet på en sykdom? Ja. Sovesyke? Nei. Men den musikken, kan vi ikke ta litt utgangspunkt i det? Jo. Sometimes when we touch. Er det riktig? Det helt korrekt. Men det noe spedalskhet? Have to close my eyes. Close my eyes, ja. Har det noe med syne å gjøre? Men det jo aldri så enkelt. Ikke direkte syne, vel. Men har det noe med å kjenne, føle, ta på? Ja. På håndspålegget, sånn at de... Sånn at de... Nei, altså, det han med følelser og sånn, følelser ja, med jeg tror, fysiske... Jeg tror Eivind valgte musikken, og sometimes when we touch, av en annen årsak. Men dette en sykdom som på en måte utryddet, og det vi alle glad for at det ble eksperimentert og gjort mye tøys med det? Vi bør være veldig glad over at vi har kontroll på dette, ja. Litt sånn lobotomering som vi veldig glad for at vi sluttet med. Men dette en barnesykdom som vi blir vaksinert mot, for eksempel? Nei. Det ikke spanskesyken, vi ikke... Nei, det var jo en influensa. Ja, men vaksineres vi mot den? Dette her? Ja. Nei. Er det svartedauen? Ja! Svartedauen var jo som kjent en fæl pest som kom til Norge i året 1349, mener man. Kom fra England, og den reduserte vel Norges befolkning med 2/3, vel? Men da lurer jeg fælt på musikkvalget. Sometimes when we touch, ja. Smitte. Ok. Ja vel. Og så fortsetter hun, I wanna hold you till. Ja. Stemmer det? Jeg tror det den eneste sangen som skrevet om svarte dauen. Om svarte dauen, ja. Det sant det? I hvert fall den peneste. La oss være precis, den han overlevde sangen til svarte dauen. Tekstforfatteren overlevde med et nødrop, da skjønner du. Jeg var veldig glad. Her vi et veldig bredt postkort fra en norsk by. Kan vi se hva det for en norsk by? Ikke... Molde? Det Molde, Øystein. Ja. Der har du Røkkeløkka der, ser du også seile der, og rådhuset der.
Og der gamle stadion, der altså idrettens hus rett bak der. Ja, visst, ja. Ja, det har vært mye fint. Alle kan det. Jeg har spilt mye på løkka der. Ja, det klart du var det. Neida. Det Marit. Det Marit N. Vesta fra Molde som har laget denne oppgaven, som vi med interesse tar og kikker litt på. Skattepenger. Skattepenger. Ja, oppgaven i ett ord sammensatt av to. Det konkret og det mineralrike. Da det en ting. Oi, oi, oi. Det går så fort frem at det blir helt svinnet. Slags ting det vel kanskje, ja. Kanskje, altså dette, det noe man naturlig... dette noe Rune kunne få plass til i buksa gjennom tollen da? Ja. Ja. Oh, ja. Det vil jeg tro. Jeg holder en del av det. Ja. Men bør han gå på rød eller grønn zone da? Kommer an på mengden vel, altså, om man skal inn eller ut, ja. Litt sånn forskjellig. Men betyr det, hvis jeg kan få det ned i buksa, at det såpass bøylig, altså... Bøylig? Ja, at det kan forme seg etter kroppen. Nei, de pleier ikke å gjøre det. Det ikke svære greier dette her, tror jeg. Ja, jeg tror det. Er det metall inne i bildet her? Ja. Men det noe vi ønsker oss alle sammen, som vi virkelig, virkelig ja, har lyst på? I hvert fall i en retning av det der sagt. Men, ja. Men det noen av oss som i løpet av livet kommer til å trenge dette? ja, vil jeg nesten si... Kan man gå inn i en forretning og kjøpe det uten å ha resept? Nei. Det der med resept er liksom helt på bærtur, men... Men bør man kanskje gå i en bank, da? Ligger nærmere der, ja. Nærmere banken? Ja. Fordi... dette festet til kroppen på noen måte? Normalt ikke. Nei. Nei. Det ville vært å skape litt oppsyn, eller... Ja, ja, det liksom... Men har det en viss verdi? Ja, det har det. Oh, ja. Det et edelt metall? Nei. Men det ikke penger? Jo. Ja, ok. Kroner. Altså, det en form for myntenhet? Nei, nei. Men det kroner med vil. Ta det litt langsomt tilbake nå. Er det en type... Er det en logoped her? Ja, en logoped i salen. Er det betegnes på en viss type mynt? Hva skal jeg si til det, ja? Er det kreditkort, da? Nei, nei, ikke gå for fort. Dere traff ganske bra, skjønner du. Det har noe med penger å gjøre, ja. En type småpenger. Nei, men... Minnemynt! Nei. Lommepenger? Nei. Nei, men penger ikke med i... Jo. Er det vekslepenger? Hva? Vekslepenger? Nei. Og ikke ukepenger? Nei. Er penger det siste? Ukepenger? Ja! Hva? Ukepenger? Nei, jeg har sagt svarte penger. Ikke vekslepenger, ukepenger, lommepenger, småpenger, hvite penger, nei det er hvite løgner, hvite vaskepenger, svarte penger. Men bruker man disse pengene til noe spesielt, eller bare en fellesbetegnelse? De brukes til noe spesielt. Til noe spesielt, fordi man bruker dem på skattepenger. Skattepenger, ja! Gratulerer, Finn. Tusen hjertelig takk. Det var et gjennombrudd. Dere var jo på sporet. Det var sånne bikkjekobler her. Men er skattepenger de pengene man bruker til å betale skatten, eller er det de man får tilbake etter at man har betalt for mye? Det kan jeg fortelle. Det de du betaler tilbake! Ok. Men man sier jo, hvis man så heldig, jeg har fått skattepenger tilbake. Ja. Eller sier man penger tilbake? Penger tilbake på skatten. Ja. Nei vel. Men da må vi bare... Se i øynene at denne utgaven av 20 spørsmål er helt slutt. Vi har ikke mer tid, ikke flere oppgaver og så videre. Panelet er fysisk og åndelig utmattet og i kaotisk forfatning, tror jeg. Så vi takker for interessen, for samværet og ikke minst for oppmøte her i Studio 19 til vårt fabelaktige publikum. Takk for oss. 1, 2, 3. Større enn en fyrstikkeske? Det mindre enn en sykkelveske? Kan det røres, kan det høres? Kan det ha en form for tilknytning til Hagsten? Det noe vi har brukt for daglig? Det noe vi synes ubehagelig? Kan det sages, kan det knages? Det rett og slett en ting som man kan lage selv? 20 spørsmål og Studio 19 med Borge i midten og trio og publikum og bryt panel. Å,
Og 20 spørsmål var ved Knut Borge, Sille Biermann, Finn Bjelke, Øystein Bakke, Rune Gokstad, Toto Hansen, Per Mathisen, Ole Marius Melhus, Stein Gjøran Østvik, Øystein Halvorsen, Erik Sandbråten, Tommy Lunde og Vivi Ness. Og for dere som vil laste ned 20 spørsmål som podcast, gå inn på nrk.no/podcast eller søk på 20 spørsmål i iTunes.